disse pannekakene som jeg lagde for en stund siden og frøs ned. Jeg har tatt opp noen sånne som jeg tenkte jeg skulle spise. God morgen. Jeg har vært våken siden klokka 9. Klokka er nå 10. Det ble også en liten forandring med tanke på jobbinga i dag. I stedet for å jobbe til 5, så skal jeg jobbe fra 5. Så da har jeg litt tid før jeg begynner på jobb, for å si det sånn. Jeg skal få satt på en vask. Jeg skal få rydda vaskerommet, fordi i morgen så kommer City Maid og skal vaske her. Og da liker jeg at vaskerommet er tømt for klær og sånn. Så de slipper å gå liksom så mye, altså liksom vaske utenom klærne på en måte. Så det skal jeg få gjort. Nå må jeg også få lage meg noe frokost, for jeg er veldig sulten. Så det er planen så langt. Nå har jeg snart brukt opp den her. That's good. Som smører liksom sånn. Jeg prøver å komme på hvordan konsistens jeg kan sammenligne med. Men jeg finner liksom ikke noe. Den er i hvert fall veldig tjukk. Men. Jeg skal altså huske på å ta opp karbonadedeig fra fryseren i dag, fordi vi skal ha det som egentlig heter kyllingbagetter i fattig studentboka, men vi har tenkt å gjøre det om til tacobagetter i stedet, så vi skal bruke karbonadedeig i stedet for kylling. Fordi at kylling er på en måte den det av, altså det er som regel det som skal brukes da, hvis det er kjøtt i de rettene fra fattig student. Og det er greit nok, vi har masse kylling i fryseren, men samtidig så er det sånn, det er greit å ikke bruke opp det hele tiden, i stedet for, altså man kan bruke andre ting når, så lenge vi har mer ting i fryseren, så har vi lyst til å bytte på litt, sånn at ikke vi bruker opp all kyllingen, men blir sittende igjen med alt det andre hele tiden. Da har jeg tømt vaskerommet. Tjoho. Nå på tide med frokost. Og hva vil jeg ha til frokost? Jeg skulle gjerne hatt en sånn havregrøt, men jeg tror ikke jeg har flere. Og så hadde de ikke på der, men jeg kjøper dem. Den hadde ikke flere på holdbart, nei, på normalt, men normal. Jeg var der nå sist. Jeg vet jeg bare kan koke vanlig havregrøt, altså, eller havregryn, og så blir det havregrøt. Men jeg får se hva jeg finner på. Tja, vi får se. Det ble to knekkebrød med den her avokado og kikert pålegget og spekeskinke. Den her er altså så utrolig god. Det er den med avokado og kikerter. Jeg har ikke smakt de to andre, for det er en med paprika, og så er det en med soltørk og tomater. Og soltørk og tomater synes jeg var veldig godt. Men jeg har ikke smakt på den enda, for jeg synes den her er så god, så jeg kjøper den hver gang. Vaska er ferdig, så ja, den piper noe masse på meg. Vi har sånn vaskemaskin som piper, og den piper liksom vært sånn. Den piper veldig ofte, hvis ikke du tar den med en gang, så er det sånn, hører du sånn irriterende piping hele tiden. Sånn blir jeg gjerne. Be there.
Da var det gjort. Det var deilig. Da ble vi kvitt resten av klesvask. Så forhåpentligvis har det tørket til jeg kommer hjem i kveld. Sånn at jeg kan bare forte meg og legge det bort før Citymail kommer i morgen. Klokka er 1:30. Sola står skikkelig på ute. Det er skikkelig koselig. Jeg må ha noe lunsj etter hvert. Men ikke helt enda, tenker jeg. Men jeg har tatt opp disse pannekakene som jeg lagde for en stund siden. Og frøsene jeg har tatt opp noen sånne som jeg tenkte jeg skulle spise. Fordi jeg fikk lyst på. Men nå tenkte jeg skulle også gå ut og sjekke etter posten. Fordi kanskje det er noe spennende. Kanskje det er noe spennende reklame eller noe sånt i posten i dag. Hvem vet. Vi har fått en reklame om drivhus. Jeg vet om en som kommer til å like den i hvert fall. Petter! Jeg sitter klar til å skal redigere videoen som skal ut på fredag. Jeg sitter også og spiser litt melon. Jeg kommer ikke til å klare å spise alt det her på en gang. Men jeg har ikke spist melon enda, så jeg tenkte jeg skulle prøve. Jeg ser hvordan det går. Resten kan hende jeg tar i en smoothie senere i dag. Smoothie er jo litt mer sånn frokostgreie, men det blir litt sånn ut av rekkefølge på måltiden. Jeg tar det jeg har lyst på når jeg har lyst på det. Så til frokost i dag så spiste jeg rødt eple. Snakket om det går. Har fått helt illa. Så jeg spiste litt rødt eple. Nå spiser jeg litt melon. Jeg skal koke litt ris senere i dag som jeg skal ha til middag. Jeg skal ikke bare ha ris til middag, men jeg skal ha blant annet ris til middag. For det spiste jeg på bursdagen til mamma og Mette på fredagen, og det smakte veldig, veldig godt. Så da tar vi det som vi vet smaker godt. Jeg gleder meg også veldig til å få snakke med legen i morgen. Bare for å få litt svar, høre om det er noe jeg kan gjøre. Jeg skal snakke med henne blant annet om dette C-band-greiene som flere kommenterte om. Ellers så vet jeg også at det finnes noen piller jeg kan ta, men hvis jeg kan slippe å ta piller, og det C-band-greiene funker, så kjøper jeg heller det. Og så må jeg huske å snakke med henne om å sende henvisning til sykehuset for å få fjernet gallebleren, for jeg orker ikke å ha det sånn som jeg har hatt det nå. Ja, det har vært 2 ganger på 3 dager. Og hvis jeg skal komme så ofte, det orker jeg ikke. Så vi tar den ut så fort som mulig. Hjemme fra jobb, og klokka er snart 10:30, og i morgen så skal jeg opp tidlig på jobb, jeg begynner på jobb 7:00. Så derfor så avslutter jeg faktisk i bilen i dag. Jeg fant ut at, ja, det gjør jeg. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Klokka har blitt 10:30, og vi skulle avslutte rundt da. Guro har jobbet sent i dag, så hun var hjemme rundt det, og så skal hun tidlig på jobb i morgen. Jeg er veldig, veldig spent på hva legen kommer til å si i morgen, men samtidig så gleder jeg meg også veldig til å bare se om vi kan finne en løsning på dette her, så jeg kan begynne å få i meg mer mat enn det jeg gjør nå. Og liksom uten å være veldig nervøs for å spise, for jeg merker at jeg er nervøs for å spise hvis ikke jeg er hjemme, fordi at å være kvalm når jeg er hjemme er en ting, for hvis jeg må kaste opp så går det liksom greit, men sånn som i morgen for eksempel, så skal vi ut og spise lunsj sammen med Maria, og jeg merker det at jeg er sånn, herregud, hva skal jeg spise? Hva kan jeg spise? Hva skjer om jeg blir kvalm? Men jeg kan ikke leve resten av livet med å spise mat her hjemme, så jeg må bare prøve meg fram. Men forhåpentligvis så har legen en eller annen slags løsning. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi.